Mitt navn er da Hans Olav Syversen og representerer Kristelig Folkeparti. Og en av de viktigste sakene vi går til valg på i år, det er å styrke antall lærere i 1.-4. klasse. Vi tror det gir mer læring for elevene, og at man ved å sette inn lærerkreftene tidlig i skolen, så slipper man å få mye spesialundervisning senere. Dessuten så ønsker vi at videregående skole for de som velger yrkesfag ikke skal bli så mye teori som det har vært til nå. Ellers i denne byen så ønsker vi å bevare det grønne og det blå preget. Vi er en by med både hav og skog og mark. Det ønsker vi å bevare, og de grønne lungene i sentrum. Derfor så må vi bygge ut et godt kollektivnett. Nye trikker skal vi ha. Og så er det et godt bidrag for et bedre miljø. Så er KrF også et verdiparti. Vi mener vi må ha noen verdier i bånd for et samfunn, og det går vi til valg på i 2015. Så da er det bare å si godt valg.